Nå. Hei! Nå skal vi filme at folk tar av sko! Ja. Nei, ikke vent! Dekk på! Hæ? Jo, vi skal ta filmedekk. Gå nå! Gå da! Gå! Espen, gå! For vi skal tråkke deg. Liksom. Jeg tråkker Adriana. Jeg skal bare ha en film med det. Det kul. Du skal gå og tråkke deg, fordi jeg øvner. Ja! Ja! Vi gjør det på... Vi gjør det på... På Linda. Ja! Ok, da er det nok. Nå er vi det på... Turi har noe i øyet. Oh yeah. Hei. Hei.